Åh, det rørte meg utrolig mye. Tusen, tusen takk. Det betyr utrolig mye. Jeg bare... Men husk at det er du som har jobbet. Det er du som har gjort jobben. Og hvis det er noe jeg har sagt som har gjort at du har fått bedre selvtillit, så hadde du fortjent å hørt det for lenge siden. Fordi du er så bra. Har du fått bedre selvtillit på grunn av at du har sett meg? Nei, da. Sett at du er kulere enn meg? Nei, men sånn seriøst. Det er... Du er fantastisk, og du er verdifull, og... det er godt å høre. Det er virkelig godt. Jeg har selv slitt med selvtillit. Jeg sliter fortsatt, men altså, vi står sammen, og... Love you. I have rapped in a program. I did a Weird Weekends episode about rap. Can you remember any of the rap that you did? My money don't jiggle jiggle, it folds. I'd like to see you wiggle wiggle, for sure. It makes me wanna dribble dribble. You know, riding in my Fiat, you really have to see it. 6 feet two in a compact, no slack, but luckily the seats go. Waking up but wishing that you don't. Something that I pray you'll never know. She's somebody's daughter. She's somebody's everything. She's somebody's little girl. Altså, stå i menigheten igjen, det betydde utrolig mye. Det er bare å børste vekk alt som har vært, og se fremover. Man skal ikke være naiv, men altså... Her ble jeg faktisk døpt for lenge siden, sånn når jeg var 14-15. Og i dag så hadde jeg innledning på frigjøringsdagen. Jeg har ikke helt klart å sett egentlig hvor mye Gud har betydd for meg. Ja, jeg har sett det mange ganger, men jeg bare synes det er fantastisk, og han bare... Han bare er der, og han er pappa, og det er veldig sært. Hallo! Jeg har lenge ikke postet så mye kristent på TikTok. Jeg ser litt vekk nå, fordi at jeg på en måte, jeg synes det er vanskelig å snakke om. Jeg har ikke klart å sett så mye, fordi at det har vært så utrolig mye som har skjedd. Det er masse sykdom og masse dritt. Mye på nyhetene og ja. Og det er vanskelig å se håpet og fremover. Det kan det være. Og i hvert fall når folk, når kristne tar og svikter meg. Det synes jeg er veldig vanskelig. Det er vanskelig når folk svikter, men når kristne svikter. Men vi er mennesker alle sammen, og det er på en måte, det er ikke noe forskjell på om man er kristen eller ikke. Men det som er viktig er at, eller det som er at jeg har kommet tilbake igjen. Jeg er litt frem og tilbake, ofte. Men jeg fikk en snap av en jente som sa, jeg ser Guds kjærlighet i deg. Og det var når jeg hadde det liksom. Når jeg syntes det var vanskelig. Og troen var vanskelig. Og det er på en måte... Det betydde utrolig mye, men jeg tenkte sånn... Hvordan kan du se Guds kjærlighet i meg? Jeg ber ikke, jeg leser ikke Bibelen, og jeg gjør ikke sånne ting. Men det er på en måte... Altså troen, det er tro og tvil. Det har jeg merket. Og det handler også om tilgivelse. Selv om det er utrolig hardt. Men likevel da, så er det på en måte... Det var veldig viktig for meg å være i menigheten igjen. Og kunne snakke. Og det er faktisk...
det er faktisk hardt. Men bare i går så følte jeg, åh, jeg er der igen. Jeg er virkelig mig selv. Og Gud er pappa min. Og det er på en måte, ja, jeg synes det er så fantastisk. Så det betydde veldig mye i går. Og pastoren blev lidt rørt. Ikke sant, Tore og Erik? Ja. Så, ja. Han havde ingenting med svikting at gøre. Han har fått mig tilbage igen. Det betyder altså, at alle sliter med troen iblant. Både de som på en måte tar og står fremme, men også de som står i salen, og også de som er hjemme. Alle sliter. Alle synes det er vanskelig. Ofte. Og det er veldig vigtigt at tænke på, at det er faktisk ikke sådan, at de som står foran folk har sådan. De kan synes troen er vanskelig iblant. De kan opleve at troen er vanskelig. Og det er vigtigt at tænke på. Fordi at alt er ikke som en rosa sky. Det er det ikke. Og det er en kamp at stå frem. Og jeg har jo, eller er jo, unge voksne leder. Og det er på en måte sådan, ja, det er udfordrende og sådan ting, men altså, livet går op og ned, men det er vigtigt at have mennesker rundt sig og som støtter, som virkelig støtter, og